Jeg føler for å lage en egen video på det her, fordi jeg har litt greier jeg har lyst til å si. Det her er da til videoen som jeg postet sist. Bare takke dere så ekstremt mye for den feedbacken, og jeg har fått mange meldinger, mange forstyrrende meldinger, som jeg også har lyst til å lese opp for dere. Anonymt selvfølgelig. Altså, jeg har fått så mange meldinger om hvor viktig dette her er, og at jeg setter lys på noe som er så tabu. Altså, det er liksom bare angst og depresjon som folk snakker om, men alkoholproblemer blant unge er det så også ingen som snakker om, og det er jeg helt enig om. Og det er absolutt noe jeg har lyst til å sette mer fokus på, fordi at plutselig kan ting gå gærent uten at du vet det selv, eller at du tror du har kontroll, og så har du ikke det. Fordi det er det ganske mange som har skrevet sånn, takket være den videoen her, så har jeg nå blitt mer bevisst på alkoholmengde, hvor ofte jeg drikker, hva slags grunner jeg drikker av og sånn. Og siden jeg på en måte aldri har snakket om det her før da, så blir jeg så utrolig satt ut, fordi jeg visste ikke at det var et så bredt problem blant så mange unge. Det er folk nede i 15-årsalderen som har skrevet. Jeg blir så skremt. Dette er ikke et problem folk under 18 skal ha. Men det her har jeg hatt lyst til å si på en måte i hele dag, og jeg tenkte at jeg har lyst til å bruke en egen video på det, og ikke bare presse det inn i en annen video, men jeg har så lyst til å bare takke dere så enormt mye for den støtten jeg har fått, og folk som sier at de får et helt annet bilde av meg, en helt annen respekt. Jeg tror jeg fikk en eller to, ja, det var ikke hatmeldinger engang. Den ene var sånn, ja, det er bare å ikke drikke da. Åh, er det så enkelt? Ok. Mens den andre kommentaren, den slettet jeg, for jeg ble så provosert, og der var det en som skrev, du hermer bare etter Therese Lindgren. Wannabe Therese Lindgren. Og så tenker jeg sånn, her åpner jeg meg opp om noe som er det mest sårbare som har skjedd meg. Jeg åpner meg opp et generelt, hvis man har samme problemer som en annen, så er man wannabe. Altså, barn trenger å lære seg å tenke seg om før de publiserer ting på nett. Hvordan kan folk få seg til å snakke på den måten til andre mennesker som de ikke kjenner? Jeg kjente bare, jeg ble så irritert. Jeg ble så jævlig sur. Hvordan kan dette mennesket sitte og se på denne videoen og så kommentere? Du herre... Fy faen, jeg ble så jævlig sur. Ok, så det er en som skal få prate om hvert tema da. Så fordi jeg begynte i 2014 å snakke om angst, så er det ingen andre i YouTube-Norge som kan gjøre det. Er det sånn det funker? Nei. Men det jeg tenkte jeg skulle gjøre er å lese opp noen meldinger helt anonymt, og jeg kommer også til å skrive til disse personene, er det greit jeg deler bare anonymt? Jeg beklager også for at lyden ikke er så bra, men jeg har ikke mikrofonen her. Å, for faen, jeg har så skittent gulv. Jo! Du er så viktig, takk for dagens video. Og det var så mange sånne som bare skrev for eksempel et hjerte, og så bare sånn, det er alt. Bare et hjerte, liksom. Altså, det var sånn, ja, her. Bare det. Og det er sånn, åh. Hei Nelly, angående den nyeste videoen din om alkohol, så er du ikke alene. Jeg er 17 år gammel. 17 år gammel! Og går gjennom akkurat det samme som du har. Har drikket flere ganger i løpet av koronatiden, og har aldri innsett hvor ille det var før jeg så videoen din. Jeg er veldig takknemlig for at du tar opp ting som dette. 17 år! Tenk å slite med alkoholproblemer når du er 17 år gammel. Så nettopp ferdig videoen din om alkoholproblemer, og jeg kjenner meg igjen i så utrolig mye av det du sier. Jeg har slitt med dette i 2 år nå. Går jo bedre med alkoholen nå, men vil si takk for at du setter ord på følelsene jeg ikke innser selv. Jeg har blitt kjørt hjem av politiet flere ganger, da jeg blir umulig når jeg drikker for mye. Eller jeg vil gå hjem fra byen, tar ca. 50 minutter å gå. Har også blitt hentet ambulanse opp til flere ganger, da jeg har drukket for mye, blacker ut eller blir suicidal. Ble lagt inn en gang, og så da det gikk litt for langt til fylla. Jeg innså aldri alvor i det jeg drev med, og det gikk alltid for langt. Venner og familie har prøvd flere ganger å fortelle meg at jeg må gi meg med drikkinga. Eller i hvert fall roe ned, men jeg har alltid børstet det bort, og tenkte at det går sikkert bedre neste gang. Men det er den angstdrikkingen, ass. Alkohol og angst er ikke en bra kombo. Vil avslutte med å si tusen takk, Nelly, for at du snakker om problemer andre ikke tør å ta opp. At du står frem som det forbilde du er, og at du er så ærlig. Jeg setter så utrolig stor pris på videoene dine, og du har hjulpet meg så utrolig mange ganger med å klare å sette ord på følelsene mine. Takk, Nelly, for at du er som du er. Jeg blir så ydmyk. Altså, det er det her som er så dritt med å være åpen, fordi at du får alle disse historiene her, og de er så vonde. Men samtidig så er det bra at dere skriver også, fordi at det er mange av dere som ikke snakker med venner eller familie, som bare trenger noen å skrive til, om det er flere som skriver sånn, jeg driter om du ser den her eller ikke, eller om du svarer eller ikke, jeg bare trenger å ha noen å skrive til som jeg vet jeg kan stole på, eller som er en
trygg voksen da. Og jeg synes det er så vondt å se at det er så mange som ikke har folk de kan snakke med. Det er så utrolig viktig å ha noen man kan snakke med. Om det er helsesøster, eller om det er en tante, eller om det er en oldefar, eller whatever altså. Men det er derfor jeg også gjør det her, fordi hadde det ikke vært for at jeg hadde tenkt at den videoen kunne hjulpet noen, så hadde jeg aldri postet den. Jeg er 15 år, og vokste slash vokser opp med en mamma med alkoholproblemer. Jeg har en tvillingsøster og en 5 år eldre bror. Helt siden skilsmissen med pappa for 10 år siden, har mamma druknet sorgene med rus. Jeg og søsteren min var bare 5 til 9 år da det var på sitt verste, før mamma og pappa bestemte seg for at vi bare kunne være der i helgene. Hadde det ikke vært for pappa, hadde barnevernet vært innblandet for lenge siden. Jeg har alltid vært litt sur på mamma for dette uten at hun vet det. Hvorfor kunne hun ikke bare la være å drikke og takle sorgen som alle andre? Hvordan kunne hun ikke da stoppe om hun skjønte det ble farlig? På grunn av din video skjønte jeg mer om dette. Vi bor hos henne annenhver uke nå. Noe vi har gjort i 1,5 år. Hun snakker åpent om problemene sine, og hun har vært edru en god stund nå. Vanligvis har hun bare fortalt om behandlingene, hvordan hun ble frisk, og ikke hvorfor hun drakk, og hvorfor hun ikke sluttet tidligere. Men som sagt, så skjønner jeg mer om det nå, på grunn av videoen din. Tusen takk, og uansett hva du velger å gjøre eller håndtere, er vi med deg, og støtter deg så bra vi kan. Keep pushing. Det der med at foreldre drikker, det skal barn aldri forstå. Du skal ikke være 5 år, 5 til 9 år, og sitte og jeg skjønner hvorfor mamma drikker. Selvfølgelig, det er jo opp til hver og en om man vil godta det, eller velge å tilgi det, men du har mistet så mye av barndommen din på grunn av det. Det er så utrolig urettferdig at enkelte må gå gjennom det der, altså. Det å være redd for sine egne foreldre, eller aldri få ordentlig kontakt med dem, fordi de bryr seg bare om alkoholen. Det er irriterende at jeg er så langt nede, sånn. Men jeg tror du var veldig heldig som hadde søsken. Barn finner veldig komfort i hverandre da. Og at du kunne hatt det mye verre nå om du ikke hadde hatt søsken på en måte. Fordi sånn var det jo med meg når jeg vokste opp med mamma som hadde veldig, veldig sterk angst. Og var mye inne og liksom sånn. Så var det jo mye enklere for meg å føle meg helt kjempealene. Fordi jeg hadde ingen søsken som kunne forstå hvordan jeg hadde det hjemme da. Det er klart at jeg hadde jo venner som jeg kunne prate litt med. Men de forstod det ikke fordi de var ikke i det samme huset som meg og på en måte opplevde det samme da. Hei Nelly, jeg må bare si jeg synes videoen din om alkoholproblemer var utrolig fin å se. Kjente meg så igjen i alt du sa, og kjente at tårene begynte å trille. Takk for at du satte ord på det, og får andre til å ikke føle seg så alene. Jeg så akkurat på videoen din om misbruk av alkohol. Jeg er 15, og det treffer meg hvordan du forklarer hva du har vært igjennom. Arbeidet ditt hjelper mange, og jeg setter stor pris på det du gjør. Alle videoene dine har et bra budskap, og det er utrolig avslappende å se på. Fortsett med det du driver med. Håper fremtiden lykkes for deg. 15 år! 15 år, altså. Hva er det dere... Hvorfor begynner dere å drikke så tidlig? Det er livsfarlig. Det er så utrolig enkelt å bli avhengig når man er så ung. Vet du hva? Mammaen min var alkoholiker, henne strevde, og jeg var der når hun drikte alkohol. Og jeg er 11 år og tenker veldig på henne. Nelly, du er den beste YouTuberen min, og jeg støtter deg. Men tenk så vanskelig... Altså, når man er 11 år, så er det så vanskelig å forstå også dette med alkohol og dens påvirkning. Men man merker jo veldig at mamma blir annerledes da, når hun drikker sånne brusflasker, eller altså hva man nå tror det er da. Voksenbrus, som folk sier. Men jeg bare tenker på hvor fattelig vanskelig det kan være for foreldrene også, som vet at de har det problemet her. Og sånn som gjerne vil ha barna sine hjemme, og som ikke klarer å skaffe seg hjelp fra barnevernet, eller noe helsevesen, eller et eller annet som bare... Åh, det er jo helvetes tungt for de også. Mistet min forlovede til heroin i fjor. Jeg har ikke slitt så mye med alkohol, men slitt veldig mye med heroin og andre stoffer siden jeg var 14 år. Jeg er 21 år nå, og korona har faktisk hjulpet meg veldig også. Fin video, Nelly, heia på deg. Right back at you. Jeg vet at det er tørke for mye rus nå, og det er bra. Det får folk på avstand. Jeg har jo aldri vært avhengig av noe sånn heroin eller sånne ting, så... Men jeg vet jo at det er helt jævlig. Eller jeg vet ikke om jeg har sett det, har hørt det. Og jeg kondolerer så masse at du måtte gå gjennom at du mistet forloveden din. Den var helt for jævlig. Og så til en sånn rus som bare tar over kroppen din og gjør deg til en helt annen person. Dere er tøffe, altså. Nei, men jeg har bare lyst til å takke dere for at dere er så åpne, og det er flere også som skriver at de ikke har noen å snakke med, eller at de ikke tør å si det til noen. Men så tør dere å si det til meg, og det setter jeg... Jeg blir så varm. Fordi da er det et eller annet jeg gjør som er riktig, som får dere til å føle den tilknytningen til meg da. Og det også gjør det mye enklere for meg å være åpen om ting, for at... Altså, jeg har som regel ikke noen problemer med å være åpen om noen ting. Jeg har ikke noen problemer med å være åpen om angst og alt sånt der, fordi det har jeg slitt med så jævlig lenge, sånn at... Og vært veldig åpen om med barnevern og everything, ikke sant? Mens alkohol er så nytt, og det er mer tabu å snakke om, og så når det er en som skrev i kommentarfeltet mitt, så... Når man tenker alkoholproblemer eller alkoholmisbruk, så tenker man på en 50, midt
mann i 50-årene, liksom, som lukter alkohol og som raver rundt og skriker til folk. Man tenker gjerne ikke unge jenter i 20-årene, under 20-årene. Så jeg har skjønt at den videoen jeg lagde var viktig, og jeg er så glad for at jeg postet den, for jeg holdt på å ikke gjøre det, fordi jeg er så redd for hva venner skulle synes, da. Og det er jo akkurat det her jeg snakket om også tidligere, at er det noen jeg ikke vil skuffe, eller noen jeg ikke vil være svak for, typ, så er det vennene mine. Og så følgerne mine driter jeg på den måten. Men fy faen, jeg satt med angst i parken, og jeg trykte å publisere, så jeg var jævlig glad jeg hadde Ole der. Tok meg og strøk meg på armen litt og sa til hyggelig. Jeg ville jo egentlig ikke postet den på Snap på Instagram, at jeg hadde lagt ut en ny video, for jeg ville ikke at vennene mine skulle si at jeg hadde lagt ut video. Jeg har gutter fra Tinder på Snappen min, jeg ikke ville skulle se det, og bare sånn, åja, hun virker overleit, og så legger jeg ut at jeg har hatt alkoholproblemer, på en måte. Og det er litt den der skammen jeg ikke vil ha, fordi at man skal ikke skjemmes, man skal innse problemer, og så skal man jobbe mot et mer, bedre realitet, liv, hver dag. Men jeg får legge meg nå. Men jeg bryr meg veldig om dere, så håper jeg dere får en fin dag videre, så snakkes vi i neste video. Den skal bli litt mer positiv. Og det er mye positive ting som skjer fremover, som jeg gleder meg veldig til å fortelle dere om. God natt.